Det er 16. desember, og du begynner kanskje allerede å bli litt sånn sliten av julens mas og kjas, og da er det godt å sette seg foran peisen, og så lage en varm kopp med sjokolade og høre på Alf Prøysen. Så det vi trenger da, det er jo veldig enkelt. Det er rett og slett sjokolade, og så trenger du jo melk, og så er det godt med en liten skvett fløte i melken. Da har jeg tatt en kjele med en glassbolle nedi. Det kan også være en stålboll eller et annet materiale som leder varme, og så har jeg varmt vann i kjelen. Dette er gamle husmortrikser, ikke det? Her kan du bruke melksjokolade hvis du vil lage en ikke så kraftig varm sjokolade, men du kan også bruke hvit sjokolade faktisk. Så da har jeg bare oppi glassbollen her. Pass på at det ikke blir noe vann i lammet her, for da blir sjokoladen veldig grøtet. Så kan vi bare røre forsiktig, så ser du at den begynner å smelte allerede. Vi skal ta, når denne sjokoladen er smeltet, så skal vi ta i den isbitform. Det er en form som alle har hjemme. Så skal vi la den stivne. Men oppi her, sånn at du får et håndtak på det her, så skal vi lage sånne små skistaver. Da kan man, har vi gammelt belte, eller du kan bruke andre lærestykker. Så bare klipper vi her sånn, en liten sånn lang. Så tar vi litt ståltråd. Det kan du selvfølgelig bruke litt hyssing også, hvis du ikke har ståltråd. Dette er bare sånn for sånn ekstra pynt, altså. Så lager vi en løkke med lærreimen. Sånn. Da har vi en liten miniskiste av til og med håndtak. Nei, den smelter. Og den er jæklig varm. Jeg har her. Da har vi helt sjokoladen i, og så skal den få lov å stå litt på kjøkkenbenken, og så blir den nesten litt sånn seig. Og så setter du de nedi sånn at de står, og så setter vi det kaldt inn i kjøleskapet. Og da trenger det å stå i kjøleskapet i cirka en halv time. Så da har vi juksa litt, og så har vi hatt en form som vi hadde i kjøleskapet i 30 minutter. Og så er det bare å knekke den litt opp, akkurat sånn som sukkerbitene, og så kommer de opp sånn. Men siden vi har laget sånne skistaver, så tenkte vi skulle servere på et skispor. Da tar du rett og slett bare et fat, og så drysser du sukker utover det hele. Man har stavene liksom på siden. Man står jo sånn i skisporet. Og så har vi varmet litt melk med litt fløte i, og så heller vi det opp i koppen. På toppen her så kunne man også ha støpt litt forskjellige typer smak. Man kan ha for eksempel marshmallows. Det er veldig gøy. Så her er det bare å være kreativ. Skal vi prøve den? Skal vi ta oss en varm sjokolade? Ja, vi gjør det. Ja. Så kan man sitte sånn og røre ut sin egen varme sjokolade. Oppskriften på de her, de husker du kanskje, hvis ikke så finner dere den på tine.no. Det er også en del tips på hvordan du kan lage de her. Og det hadde vært godt til den varme kakaoen med julekake eller julebrød med brunost og smør. Men det er akkurat det du skal lære i morgen, for i morgen skal vi lære dere å lage julebrød og julekake, og da skal vi gi dere tipsene med hva du kan ha i for at det skal bli ekstra godt. Ses i morgen.